Ja, nå kommer lengden her, nå helt på slutten og på tampen av første omgang, og vi går ned en avsats til avsats 8. Det kan fortsatt være bra nok det for Ryuu Kobayashi til å gjøre det helt store her. Ja, farta ikke så viktig, forholdet atskillig viktigere, og de skal være greie nå. Har høyden. Fin høyde. Hvor langt blir dette her? Oi, oi, oi! Klarte han akkurat å berge. Oh, 252 meter, det ny bakkerekord. Oi, herre min hatt, dette var vanvittig gjort av Ryuu Kobayashi. Og for et hopp, og for en høyde han har med seg nedover. Og at han klarer å stå, jeg var sikker på at han skulle bare knele sammen. Se den høyden han har, og den vinkeren inn mot landing. Og holde seg opp på beina, det rå lårstyrke. Ja, det så imponerende. Det der kommer til å gjøre vondt i morgen, det helt sikker på. At han klarer å holde seg på beina, det så imponerende. Der det mange G-krefter som vil bare trøkke han ned i snøen. Men, like langt som Robert Johansson har hoppet, da det bare kraft foran. 252 meter i Planica. Det var vel det Sliren Sauer også var nede på i fjor. Det stemmer. Ny bakkerekord, Ryuu Kobayashi, han setter noe vanvittig press på Eis. Kommer nå, men Domen Preots og Markus Eisenbichler helt sikkert på pallen. Og hvis Ryuu Kobayashi ender uten pallen her, utenfor pallen, da tror jeg han taper både Skiflygingscupen og Planica 7. Ja, masse som står på spill på det hoppet her. Den har jo mye å gå på da. Men se på forholdene dere. Ja, det veldig tunge forhold, men Ryuu Kobayashi hopper jo på en trygg måte, sånn sett. Han ikke så sårbar for de tunge forholdene. Tror du det blir 225 uansett? Ja, det tror jeg faktisk, altså. Han på vei nå. Siste hopper for sesongen. Nå skal det avgjøres. Kom igjen! Årets beste skihopper har kjempehøyde, og han vinner dette rennet! Ja, da! Og gratulerer med seieren i Skiflygingscupen. Gratulerer med seier nummer 13 denne sesongen. Du blir bare tredje hopper som klarer det noensinne. 230,5 meter. Og du vinner Planica 7. Her har det altså vært en sesong uten sidestykke for den japanske hopperen. Jo historisk, aldri har en japansk hopper vunnet verdenscupen. Aldri har en japansk hopper vunnet Skiflygingscupen. Og så tar han Raw Air. Han tar hoppuka. Han tar Willingen 5. Og han tar Planica 7. Det var så enkelt at han den beste hopperen i verden om dagen. Ingen ser i nærheten av han, og han gjør som han skal, og det gjør han i dag også. For en prestasjon under vanskelige forhold i andre omgang her, så viser han virkelig hvem som sjefen. Det bare ta seg hatt og headset og alt som på med solbrillene. På med solbrillene, på med kapsen, og kose seg i sommersola nesten her i Planica i dag for Ryuu Kobayashi. Ja, vi må bøye oss i støvet for denne japanske hopperen. Drømmesesong, må vi bare si, og han tar seier nummer 13. Pallplass nummer 21. Alt har skjedd denne sesongen for 22-åringen fra Japan med en nordmann i støtteapparatet. Så har vi en liten finger med i spillet vi også, men vinner da rennet. Hele 20,9 poeng foran Domen Preots. Markus Eisenbichler blir nummer 3, og i Planica 7 så vinner jo Ryuu Kobayashi med soleklare siffre. Her skal vi få først da dagens renn. 464,9 poeng. Og det utklassingsseier. Syla 4, Saic 5, Kobatski 6.